President, jeg vil også takke for en god diskusjon som er preget av at en har en felles erkjennelse av de utfordringene som vi står overfor og alvoret i situasjonen. Jeg er også veldig glad for de unisone positive omtalen som de menneskene som står i dette hver eneste dag får fra Stortinget. Det er vel fortjent. Det er mange her som står på langt utover det som vi kunne forvente. For eksempel sånn som kommuneoverlegen i Råde, en relativt liten kommune som plutselig får en ganske stor utfordring som en er nødt til å løse. Så det legges ned en fantastisk innsats. Og da er det også sånn at vi må ta innover oss at når vi er i en sånn situasjon, så vil det også skje feil. Det vil være ting som blir gjort feil, det vil være ting som skulle ønske gjort annerledes, det vil være kommuner som får kort tid på seg til å snu seg om, rett og slett fordi alternativet ikke har tak over hodet til de som kommer, for eksempel. Så det at det er en vanskelig situasjon gjør også at en av og til må gjøre noen vanskelige valg, og det ideelle ikke vil være alternativet. Og det er også noe som vi må, som både politiske myndigheter og øverste ledere, har respekt for. Så er det også sånn at mange har hatt oppmerksomhet rundt de helsemessige utfordringene fremover, og spesielt på psykisk helse. Og det vil jo selvfølgelig handle om å gi god hjelp, men det handler også om hvilke måter vi tar imot de som kommer på, hvilke tilbud som skal gjøre, de integreringstiltakene som nå også Stortinget diskuterer, vil ha stor betydning for om de opplevelser som man har hatt i tidligere livet eller på flukten, om de vil gi seg utslag i at man vil ha behov for behandling, eller om en mestrer livet. Helsedirektoratet og Folkeinstituttet inviterer nå til en nasjonal fagkonferanse om de helsemessige oppfølgingene av asylsøkere, som skal bli avholdt den 16. desember. Og Helsedirektoratet har i tillegg invitert helseregionen i dag, altså de er på møte i dag om dette, og Helsedirektoratet og Folkeinstituttet vil i fellesskap også invitere de frivillige organisasjonene til et informasjonsmøte i løpet av desember, nettopp for å diskutere mange av de spørsmålene og utfordringene som flere av representantene her har tatt opp. Dette med ID-nummer og det å følge asylsøkerne gjennom de ulike delene også når det gjelder helsemessige opplysninger, tok jeg opp også i mitt eget innlegg, og flere av representantene har tatt dette opp. Der har vi utfordringer knyttet til de digitale løsningene, der manuelle rutiner som fungerte i en vanlig situasjon skaper veldig mye utfordringer i en unormal situasjon. I påvente av en ny permanent løsning så har derfor Skatteetaten om kort tid vil de sende ut personell til mottakstedene i både Storskog og Råde for å bidra til en umiddelbar registrering i folkeregisteret som gir tilgang til D-nummeret for asylsøkere. Det er en prosedyr som er etablert system tar 20-30 dager, men som da kan gjøres umiddelbart.